Nei, det går fint, ja. Ja. Jeg skal stille gode spørsmål, skal ikke få gode svar. Dårlige spørsmål på gode svar, da må. Det er bra at du kan gå her litt nærmere, Marius, sånn, ja. Jeg gleder meg til sted. Yes, ok. Kristoffer Løkberg, første runde i cupen, det er et potensielt bananskall å komme hit. Hvor fornøyd er du med dagens kamp? Nei, jeg skulle ønske at vi kunne kontrollere det på en litt bedre måte, ja. Vi får 1-0, og første gangen så har vi egentlig full kontroll. De har vel et lite tilløp og en halv dødball, litt å si. Så kommer vi ut i andre gangen og ønsker å kontrollere det bedre med ball. Frispillingen og posisjonsspillet lugger litt, så da får de noen brudd og får lagt noen ballene i boksen, og så vet vi at Even er god, og da kan det skje ting. Så det lugger litt mer enn vi ønsker, men vi er videre, og det er stort sett eneste som betyr noe. Vi husker 2019 også. Det er sant. Du går av i pausen, og du halter litt bort. Her, er det for å spare deg, eller får du en trøkk, eller? Jeg fikk meg en trøkk på en takling her, det var en klassisk både ball og mann. Ja. Så egentlig så hyllet jeg sånne taklinger, men jeg trodde jeg skulle få frispark. Du var ute og meldte litt til både dommer og linjemann. Ja, et lite overtok i det han kakka meg ned, men vi fikk inn Sødal, og han gjorde en kjempegod omgang, så konge å få han på banen, og han har vært mye skadet, og vise at han har nivået her inn, og kan bidra for oss utover i høsten. Så det var egentlig perfekt at vi fikk han i gang og fikk den seieren til slutt uansett. Ja, det er bra, og vi hører at du melder mye, virker som viking, og du tar oppgaven veldig alvorlig i dag, og du melder mye til de unge også. Du hadde blant annet kommentaren Sota, er du med eller? Ja, jeg prøver å ta litt ansvar ut der, og jeg vet jo at liksom grunnmuren for å kunne gå videre da, i sånne kamper er jo det med innstilling og engasjement og entusiasme. Og jeg har jo såpass ydmykt forhold til egne ferdigheter, jeg vet at det starter der og slutter der, på en måte det er basisen uansett, så spesielt unge guttene, de får høre litt ekstra, men de tåler jo, de vet at jeg er der uansett trening og kamp, så han har potensialet til å bli så god som han vil, men han må holde seg til øynene. Ikke sant. Nå er det en cupkamp til, før det maler på videre i Eliteserien. Hvordan ser du på det som venter dere fremover nå? Nei, vi må ta en kamp om gangen, og vi må videre igjen neste. Vi ønsker å være med i cupen her, vi har kjent på hvordan det er å vinne igjen, så det smakte veldig godt, så vi må ta den like alvorlig, minst. Og så er det ikke å legge skjul på at den Kristiansen-kampen, den er viktig for oss, for vi ønsker å henge på oppi der, og da må vi nesten slå dem på hjemmeholdet. Du er jo en unda gjest i både podcaster og i andre medier. Er du klar for å være gjest i Vikingpodden snart? Når som helst har jeg ventet på invitasjonen hele året, så hvis den kommer, så stiller jeg på dagen. Det skal du få. Noen flere spørsmål? Marius, har du noe du vil legge til Kristoffer Løkberg? Nei, jeg tror det er fint. Tror det er fint? Ja, god innsats. Ja. Du vinker høflig til Even Østensen, i hvert fall. Det er godt at tonen er god. Det er det perfekte resultat. 3-2 til Viking. Vi er videre, men Even skårer 2 mål. Hvis det er en mann vi hele gårdommen unner å score 2, så er han så perfekt. Det er godt å ha. Tusen takk. Efter hvis vi skulle snakke med Lars-Erik Sø, da, om å komme oss på tid. Ja, bare kom bort, vi går ut fra den bilen der. Ja. Så går vi ut på døren der, så bare ta den. Skal vi ta TV? Østen? Vil du... Lasse, vil du ha med? Hæ? Vil du ha med? Det er jo din... Det er det man skal gjøre.